endelig er det klart for Girl Talk igjen. Nå er det lenge siden vi har hatt Girl Talk. Det er veldig lenge siden. Ja, vi valgt å prate litt om puberteten. Puberteten. Mensen, pupper, kviser. You name it da. Når er det du fikk mensen egentlig? Jeg fikk mensen da jeg var 14 år. Sær? Jeg husker ikke engang når jeg fikk mensen. Jeg husker jeg var den siste i klassen. Jeg var den siste som fikk mensen, og jeg gikk liksom rundt og bare ventet. Ja, jeg også. Jeg gikk bare rundt og ventet og ventet og ventet, for at alle andre fikk mensen. Og jeg var sånn, trodde det var noe galt med meg, for jeg fikk jo ikke mensen. Ja, jeg også trodde det. Jeg trodde liksom det var et eller annet feil med meg hele tiden, fordi at jeg husker hun ene venninna mi. Hun sendte meg en melding seriøst hver kveld. Har du fått mensen enda? Har du fått mensen enda? Og jeg bare, nei, nei, nei. Så jeg gikk liksom, jeg hadde lyst på mensen. Ja, jeg også hadde lyst på mensen, for dette var noe alle hadde, og jeg var sånn, ja, men hvorfor får ikke jeg mensen? Jeg vil også gå ut med tamponger. Ja. Men fortell om hvordan skjedde det første gang du fikk det. Jeg husker faktisk ikke, fordi jeg husker at jeg hadde en sånn bitteliten sånn brun greie. Og så trodde jeg kanskje det var mensen, men jeg vet ikke om det var første gangen jeg fikk mensen. Ja. Fordi jeg husker den dagen skikkelig godt, og da sendte jeg en melding til venninna mi en gang. Og bare, du. Altså, jeg skrev bare du. Spørsmålet seg, og hun bare, har du fått mensen? Altså hun visste at det var det, liksom. Så jeg bare, jeg tror jeg har fått mensen. Så kom hun, for hun var naboen min, så kom hun løpende inn til meg med bind, da. Fordi mamma og de lå jo og sov, for det her var på kvelden. Så jeg tror det var første gangen, for første gangen så blør man jo veldig lite. Ja. Og så er det jo sånn at man blør ikke igjen før om noen måneder, ikke sant? Så jeg tror kanskje det var første gangen min. Men jeg var jo litt usikker, jeg sa jo ikke det til mamma med en gang. Hva med deg? Husker du? Ja, jeg husker det veldig godt. Jeg tror ikke du har fortalt meg det. Jo, jeg har fortalt det. Du har det. Første gangen jeg fikk mensen, så besvimte jeg. Jeg er veldig redd for blod, og hver gang jeg ser blod, så svimer jeg egentlig av. Jeg gjør ikke det nå lenger, altså. En gang i måneden så bare svimer av. Nei, nei, ikke nå lenger. Men første gangen så husker jeg at jeg tisset, og så skulle jeg tørke meg. Og så sa det var blod på papiret. Og jeg tørka meg fort. Sånn ordentlig vanlig blod? Ja, det var sånn brunaktig liksom. Og jeg reiser meg og tar på meg buksa og roper til mamma, mamma, jeg blør! Og mamma kommer løpende inn på badet, og jeg svimer av i hendene hennes. Nei! Så, altså, jeg vet ikke om det gikk opp for meg at det var mensen eller ikke. Vi hadde jo gått og ventet på det, for alle vennene mine hadde jo fått mensen. Så jeg burde jo forstå om dette her er mensen. Men jeg svimte av. Det er bare sånn jeg hørte ikke. Applaus for deg. Nei, og så husker jeg etter det, så var jeg liksom veldig stolt da. Så husker jeg at jeg og noen andre veninner skulle til en annen veninne, og da kom jeg dit og bare mensen. Det var tamponger i veska. Nei, jeg begynte ikke med tamponger før etter en stund, for det trodde jeg ikke. Så jeg brukte bind lenge, eller ikke lenge da, men kanskje i ett år, og så begynte jeg med tamponger. Så jeg husker ikke om jeg tror jeg begynte med tamponger ganske fort. Ja, det gjorde du ikke. Fordi jeg drev jo veldig mye med sport, ikke sant? Så jeg kunne ikke gå rundt med turndrakt og bind. Nei. Jeg husker at første gang jeg prøvde tampong, da var vi på klassetur eller noe. Og så skulle vi bade. Og da fikk jeg mensen når vi skulle bade. Og da måtte jeg ta på en tampong, og da husker jeg ikke. Jeg husker jeg hadde aldri tatt igjen tampong før. Jeg visste ikke hvordan det skulle inn eller noen ting. Eller jeg visste jo hvor det skulle inn da, men jeg visste liksom ikke hvordan det skulle inn. Feil hull og sånn. Så jeg liksom tok det opp, og så var det så vondt. For at jeg hadde ikke gått nok inn. For det skal jo ganske langt opp. Det skal, altså. Altså, en tampong, den skal overraskende langt inn i tissen din. Jeg tror jeg leste om det på nettet eller noe, hvor langt en tampong egentlig skal inn. Og det er liksom, det er nesten en hel finger den skal inn, altså. Så jeg tok den bare litt inn, og jeg gikk med så vondt. Det var dødsvondt. For da gnager det når du går, liksom. Det var våre mensen. Enda en applaus, Martine. Det var våre første mensenhistorier. Herregud. Altså, bare tenk deg, vi jenter, vi blør i en hel uke strekk uten å få blod. Ja. Blodmangel? Ja, det er sykt. Det er sykt. Applaus for kvinner! Det har du ikke tenkt på før. Nei, men jeg husker jeg var alltid, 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 uansett hva det var, så var jeg den siste mann ute. Altså, jeg tror ikke, jeg fikk ikke hår under armene. Nei, ikke. Jeg tror jeg enda ikke får, jeg får enda ikke sånn ordentlig hår under armene. Nei, men også tenker jeg liksom sånn, også med mensene, hvis jeg går tilbake dit.
om du hadde fått mensen nå, for det er jo mange som er redde for å fortelle det til foreldrene sine. Men hadde jeg fått det nå, altså jeg sa det til mamma med en gang, for jeg fikk jo panikk. Jeg hadde flere venninner som ikke sa det til foreldrene sine for lenge på sånn flere år. Men jeg sa det ikke til pappa, det trodde jeg ikke. Så det var mamma som visste at jeg hadde fått mensen. Så husker jeg at bestemor ofte spurte sånn, har du fått mensen eller? Og jeg bare, nei. Nei, æsj. Ja. Men så hadde jeg fått det, men jeg turte ikke å si det til familien min, for jeg synes det var så kleint av meg. Nei, jeg husker jeg heller sa det ikke til pappa, men jeg tror mamma ringte pappa med en gang og sa det. Ja. Men jeg skjønner liksom ikke hva som er så flaut med det, for alle får mensen, det er normalt. Ja, ja, det er helt normalt, og tenk deg foreldrene dine har liksom vært i den samme situasjonen, og bare, de går jo rundt og vet at du skal få mensen ganske snart. Alle får mensen, og får man mensen, så er det bare et tegn på at ja, nå kan du produsere kids. Nå kan du få barn. Så bruk liksom, kondom. Ja, jeg har det grusomt. Altså, det eneste er, ok, jeg har veldig vondt i ryggen når jeg har mensen. Jeg husker en i klassen min på barneskolen, hun måtte jo bli sykemeldt når hun fikk mensen. Ja, men det, hun, jeg var borte ble masse fra skolen på grunn av mensensmerter, for jeg hadde så jævlig mensensmerter at jeg bare lå rett ut. Jeg måtte ha noe varmt på magen, så får jeg migrene når jeg har mensen. Ja, det er jo mamma. Jeg får alltid migrene når jeg har mensen, og det er jo derfor du begynner på p-piller og alt. Jo, og jeg hadde så sterke mensensmerter at det var helt grusomt, eller jeg har det enda. Jeg fikk utlevert p-piller for det skulle hjelpe mot mensensmerter, men det hjalp ikke. Nei. Og jeg får fortsatt helt forferdelige mensensmerter. Ja, for det er veldig mange som tror at man går på p-piller fordi at man har sex, liksom. Og det er absolutt ikke sånn. Altså, p-piller skal hjelpe mot mensensmerter. Og selvfølgelig hindre at du blir gravid, men det er veldig mange som går på, unge folk som går på p-piller som ikke, som er jomfru da, som ja, jeg var jomfru når jeg fikk p-piller. Ja, mensen, det er noe dritt. Men alle får det. Alle får det. Ja. Hva mer skal man si da? Hate mensen. Fuck mensen. Faen. Helvete. Dritt. Nå skal vi gå over til å snakke litt om pupper, for det også kom jo med puberteten. Eller puberteten. Mine kom jo aldri. Vi fikk aldri pupper ved. Nei. Men skal jeg være helt ærlig med dere? Hadde jeg hatt de puppene jeg hadde på den tiden da, før jeg opererte nå, så kan det være at jeg ikke hadde operert. For jeg synes det er dødsfint med jenter med små pupper. Ja, nå i det siste så har det blitt liksom skikkelig ikke inn, inn med små pupper. Og så har det liksom sånn dyp utringning. Ja, med så, små pupper. Det er jo dødsfint, synes jeg nå. Så er liksom sånn, hadde jeg skulle, altså nå sier ikke at jeg skal ta ut silikonet liksom, for da tror jeg ikke puppene mine hadde sett fine ut i det hele tatt. Men hadde jeg liksom fått det valget nå og ikke hadde tatt silikon enda, så tror jeg ikke jeg hadde tatt det, for at det... Men du angrer ikke på at du tok det? Nei, jeg angrer ikke på at jeg tok det, men... Du synes det er fint med de du har nå, pluss at det er fint med små pupper. Ja. Jeg liker pupper. Ja, og pupper er fint. Og små eller store, jeg synes pupper er skikkelig fint. Noen får pupper selv. Det kan jeg da, at om jeg ikke hadde operert meg når jeg var 19 år gammel, så kanskje puppene hadde kommet. Ja, altså, det skjer jo... Jenter er veldig sånn at plutselig en sommer, så bare har du pupper, liksom. Ja, men sånn vet jeg om flere som har vært. Altså, hun ene venninna min nå, det er liksom sånn, plutselig har hun fått pupper. Ja, ja, men det kommer, og jeg bare... Ja. Jeg trodde hun hadde satt silikon, men nei da. Puppene hennes hadde begynt å vokse nå, hun er like gammel som meg, altså 21 år gammel. Det kan ta lang tid før det kommer, ellers så kanskje man får det kjempetidlig. Det er jo noen som får så store pupper at de faktisk må ta vekk brystreduksjon. Ja, så jeg tenker sånn at uansett, liksom, om du har alt for store pupper, og får vondt i ryggen av deg, ja, ta og fjern litt. Men samtidig også, hvis du har så små pupper at det er noe du går og tenker på veldig mye, og sånn på en måte drar ned på en måte synet ditt på resten av kroppen, så synes jeg også at det er greit å operere, så lenge man har gått 100 runder med seg selv. Tenk at dette her er en operasjon, det er en stor operasjon, du skal legge sin narkose, de skal skjære i deg. Man må faktisk tenke sånn, så jeg oppfordrer ikke til silikon. Nei, altså de dytter jo inn noe i kroppen din som egentlig ikke skal være der. Men om noen tar silikon, så er det ikke sånn at jeg reagerer på det. Da blir jeg bare sånn, ok. Bra for deg. Ja, om dette hjelper deg, så bra for deg. Å fy faen, Isabel! Jeg så det. Den der må du ta. Jeg får helt panikk, helt seriøst. Du må faktisk ta. Men der kunne faen bare drept meg. Ja, men drep meg! Nei, dette her var hun redd for. Nei, bror faen. Ja, pupper! Boobies! Pupper er fint, uansett om de er store, små. Man legger jo også på seg masse når man, man kommer i puberteten. Ja. Jeg husker jeg var jo skikkelig tynn.
Jeg var jo dødsliten, og det var sikkert derfor at jeg ikke fikk noen pupper eller noen ting. Da jeg også var kjempetynn og liten, jeg veide jo 40 kilo helt til jeg sikkert var 16 år, ikke sant? Og så begynte jeg å legge på meg litt. Ja, ja, sånn er det bare. Man legger på seg, man mister kilo, man får kilo, man... Altså, alle er forskjellige. Ja. Alle har forskjellige pupper, alle får pupper forskjellige tidspunkt. Alle får mensen forskjellige tidspunkt. Ja. Noen får masse kviser, noen får ikke kviser. Ja. Altså, kviser, det er veldig vanlig å få kviser i puberteten. Jeg fikk kviser når jeg hadde mensen, og da fikk jeg kanskje en kviste. Så vi har jo... Jeg har ikke hatt noen problemer med uren hud. Nei, det har ikke jeg heller. Men jeg har mange venner som var det, og ja. Da var det sånn... De dro på apoteket, så fikk de en sånn kvisekrem mot det, og kanskje en antibiotikakur eller et eller annet sånt. Ja, ja, det finnes jo sånn kvisepiller og sånt. Ja, det finnes masse, men jeg tror det er veldig strenge regler på den som får det og sånt, for jeg har hørt det mye. Man må jo gå til legen og sånt. Og uansett da, kviser, det er jo, det går jo vekk uansett. Men jeg skjønner også at jeg klarer liksom å se det om noen synes at, eller får dårligere selvtillit da, på grunn av kviser. Jeg vet at det er mange som plages med det, at venninner som har vært så sinnssykt plaget med det. Det er jo akkurat det samme som vi hadde med puppene våre, ja. Ikke sant? Det er jo, man får dårlig selvtillit over forskjellige ting. Puberteten, det er noe alle må igjennom, liksom. Folk får hår under armene og på tissen. Rattatan. Hår på tissen. Hår på tissen, hår under armene, hår på legga. Det er normalt. Ja, ja. Alle får hår her og der. Alle får litt kviser, eller mye kviser. Noen får store pupper, noen får små pupper. Hvorfor får man hår under armene egentlig? Jeg vet ikke egentlig. Er det noen grunn for det, liksom? Aner ikke. Jeg har tenkt på det før, men jeg liksom aner ikke. Men jeg tror det var sikkert noe med... Et eller annet sånn... Hva skal man med hår under armene, liksom? Det er noen ting med kroppen jeg ikke forstår. Ja. Mensen er jo en grunn til at vi jenter får. Mm. Men hår? Jo, hår på tissen. For jeg tror det er for det skal jo for beskytte. Ja, det skal beskytte. Men jeg skjønner ikke, hår under armene kanskje skal beskytte svettekjertlene, eller vet ikke. Men jeg vet at hår på tissen, det beskytter. Gutter får skjegg og større testikler. De får større penis. De får hår på balla. Alle mennesker er forskjellige. Selv om venninna di ikke har fått kviser, så er det fortsatt normalt at du kanskje har fått et par kviser, liksom. Puberteten kommer når den kommer. Det kommer når det kommer, liksom. Altså, alle kropper er forskjellige, og sånn er det bare. Man må bare godta det. Hva synes du om Girl Talken denne gangen da? Likte du det, eller? Og vi kan liksom sitte og snakke om det her i så mange timer, så jeg får bare avslutte rett der nå. Ja. Om dere har noen flere tips til hva vi kan lage videre om i Girl Talker, så er det bare å kommentere det nede i kommentarfeltet, så kommer vi til å lage en video ut av det. Da sier vi tusen takk for at du så på videoen, og vi håper du likte den. Husk å abonner og følge oss på sosiale medier. Så prates vi rett og slett enten på bloggen eller uansett, og neste video. Ja. Ha det! Ha det bra!